Det er ikke lett å gjøre den voksende turismen miljøvennlig. Vi må være veldig forsiktige og tenke litt over at hvis vi ødelegger det, så kommer det aldri mer tilbake. Kjelleren vil helst bli gammel på Svalbard, men får ikke lov. Det er jo eneste stedet i Norge du liksom ikke har lov å trives. Eller bli glad i. Det er sommer i Longyearbyen. Jeg skal bade i dag da. Det er sikkert varmt og godt. Jeg gruer meg egentlig noe sinnssykt. Et fuglefjell på Svalbard er alkekongene tilbake. I skinnet fra midnattssola flyr de runde på runde før de finner sine plasser i fjellsida. Det er sommer på Svalbard. Men når snøen forsvinner, står landskapet igjen som ekstra sårbart og nakent. Det arktiske miljøet her er unikt og må beskyttes. Men det er ikke så lett å kombinere miljøvern med ønske om fortsatt kulldrift, en voksende turisme og utviklingen av et moderne lokalsamfunn. Det handler om Svalbards fremtid. På en av båtene som frakter turister fra Longyearbyen og utover Isfjorden, jobber Gustav som guide. Kan dere prøve å få de som står der fremme til å trekke litt bak så de hører meg? På sommeren så er jeg med å guide litt rundt omkring på Svalbard. Og det synes jeg er veldig spennende, for å få det formidlet litt av det inntrykket jeg selv har av Svalbard. Jeg får være med og gi en del av de tingene jeg kan og vet om Svalbard til andre mennesker som jeg lurer på veldig mye og er interessert i Svalbard. Når det gjelder turen, så skal vi ha første stopp i Grumant. Da stopper vi båten, og jeg forteller litt om fuglene, om fuglefjell i området, litt om geologien, litt om den russiske gruvedriften. Fordelen med å drive båtturisme er jo da at du forstyrrer ikke naturen så mye som du gjør hvis du eventuelt skulle drive med landturisme med så store mengder med folk. Ikke putt noe søppel i havet. Det er veldig viktig. Det finnes søppeldunker her, og det gjelder også sneiper når dere røyker. Ingenting skal over bord. Du blir bedre og bedre på den nærmesten. De fleste turistene som kommer og skal på båttur er veldig interessert i menneskene som bor på Svalbard, hvorfor vi bor her og hvordan vi opplever det å være her. Og derfor tror jeg det er veldig viktig med lokalkunnskap når du jobber som guide her oppe. Ok, da har vi kommet til Grumant, en nedlagt russisk gruveby, eller spøkelsesby som mange vil si. Grumant var bygd opp ifra 1913, og russerne forlot Grumant i 1961. På det meste så jobbet det 1200 mennesker inne i denne smale dalen. Alle husene hvor det bodde folk eller var bolighus er blitt drevet ned. Begge disse fjellene på begge siden av Grumant er uthult som en sveitserost av gruve.
Og kolleien her var veldig rik. Det var jeg er veldig interessert i historie generelt, og jeg er veldig interessert i at vi er nødt til å ta vare på historien på Svalbard. Vi er nødt til å ta vare på de tingene som er viktige for identiteten her oppe. For møsser vi identiteten vår, det vil si historien, så har vi egentlig møst alt. Et historieløst samfunn er et samfunn uten identitet, rett og slett. På Nordsyssel, sysselmannens tjenestefartøy, er Erlend ute på oppsynstur. Politimannen skal blant annet inspisere noen av de mange kulturminnene på Svalbard. Nå har vi kommet til Trygghavna, og Trygghavna det var i gamle dager, først var det en hvalfangstasjon her som hollenderne hadde, og på 1700-tallet så tok Pomorene over og hadde en fangstasjon her, og det vi ser etter nå er jo det at de områdene ligger urørt, at det ikke er tegn til at det nå i moderne tid er noen som tatt og så ødelagt noe, tatt for eksempel tømmer til ved, tatt og satt opp teltleire oppe i de kulturminnene, og også kunne ha tatt med seg suvernier og flyttet ting. Det her er noen som har vært og flyttet på noe. Det som er nødvendig på en ringtur. Det vi er og ser nå, det er en gammel russisk gravplass hvor fangstfolk har som overvintret her, gravla sine døde. Og det vi også har sett, det er at det er noen som har vært her i kanskje i år og tatt bort noen planker her og flyttet litt på grava, så det var spor etter at det nylig var rørt, denne her gravplassen. Det er jo lov til å gå og se, men den skal være veldig forsiktig, og ingenting skal røres, alt skal ligge som det har ligget, så det er ingen som må gjøre noe forsøk på å rydde opp eller å flytte på ting, og da, på ting da, som er kulturminne. Så vi har nå lagt det tilbake slik det var. De som har vært her. Så er det ikke det her. Disse områdene som her er fredet som nasjonalpark eller naturreservat, vil du som turist ikke kunne komme inn i utenom med båt på sommeren. For eksempel hvis jeg får broren min på besøk, og jeg søker sysselmannen om å få kjøre inn i dette området, så vil jeg som lokalbefolkning få lov å gjøre det, men jeg får ikke lov å ta broren min bak på skuteren med meg. For ikke? Nei, det er veldig strengt akkurat det her. Vi har de strengeste miljørestriksjonene i hele verden akkurat nå. Og de største bøtene. Det er veldig viktig at de som kommer opp hit forstår det, at det her er noe som vi er nødt til å bevare for mange, mange generasjoner etter oss. Så lenge så det er tillatt med turisme på Svalbard, så tror jeg det er veldig viktig at vi har turisme inn i organiserte former, og at turismen er her på naturen sine vilkår. Ikke omvendt. Nå er det sånn at vi kommer ikke helt inn til breen, for havisen ligger enda. Så vi går inn til iskanten, så skal vi ligge litt der, og så skal jeg fortelle litt om det vi ser, eventuelt det vi ikke ser i området. Breen her er ca. 5 kilometer bred, og den er oppe i 50 meter på det høyeste. Hvis vi går lenger inn i breen, så kan den være oppe i 70 meter. På det høyeste, mellom fjellene her oppe. Men hvordan er, hvis
du for eksempel sammenligner med Jostedalsbreen? Tenker du på større... Ja, Jostedalsbreen er jo bare en liten fjert, for å si det rett ut. I sammenligning med de store breene vi har på Svalbard, den går ikke an å sammenligne en gang. Det er isbjørn ute der, da. Ute langt unna til høyre. Ikke... Og der ser vi faktisk en bjørn, som man sier, ute på isen. Er det en rein? Er det en rein? Ok, it's not a polar bear, it's a reindeer. De fleste sommerturister som kommer til Svalbard er jo interessert i å se bjørn. Jeg tror hvis du spør, gjør en meningsmåling på det, så er det 99% av de som kommer opp, de vil absolutt se en bjørn. Men når du får forklart dem hvor stort Svalbard er, og hvor få bjørner det er i forhold til det store landarealet, og hvor privilegiert de er hvis de får lov å se en bjørn, så forstår de fleste egentlig hva det dreier seg om. Og da må du prøve å liksom fortelle dem om de andre positive tingene du kan få med deg her oppe. Veldig mange er jo opptatt av natur generelt, og det er masse ting å se på. Det skjer forskjellige ting hver dag du er ute på båttur. Jeg tror aldri jeg blir lei av å være på tur, og jeg blir aldri lei av å formidle ting til turister, for det jeg opplever er jo da at det skjer nye ting i naturen hver eneste dag. Du har aldri den samme situasjonen. Noe av det turistene fascineres av på sommeren er de enorme haugene med hvalross som man kan få øye på. Danske Jens Abil har tatt med noen turister til en strand ved Follandsundet for å se nærmere på de merkelige dyrene. Det som alle folk kommer for å se er først og fremst isbjørn. Men efter min oppfattelse så er det minst like fint, om ikke en større opplevelse, og så komme nært på hvalross. Hannerne som veier opp i over 2 tons og som ligger på stranden der og kan komme helt inn til dem. Du kan ligge, hvis du er veldig forsiktig og nærmer deg veldig sakte, sånn at du skremmer dem. Tenker litt på vindretninger og sånt, og at de liksom legger merke til at du kommer sakte, men at det er ikke noen trussel, så kan du komme veldig nært. Det var utrolig fint å bare sitte der og høre dem. De ligger grønt og snorker og fjerter litt og raper. Stor guttegjeng som ligger der og koser seg på stranden. Under sommersesongen er det liten aktivitet på hundegården til Jens. Men en av hundene, lederhunden Tara, venter valper. Noe som kan bli et viktig tilskudd i den lille turistbedriften hans. Tara. Det er jo beste lederhunden som venter valper, og kjempesvær i neste, kanskje om 4-5-6 dager. Ja, skal de bli fine? Ja, skal de bli fine. Jeg har parto med en annen veldig god lederhund fra en kompis. Så jeg håper det blir veldig fine hunder. Så jeg skal få noen gode lederhunder ut av det. Hei. Jens har kommet seg godt gjennom den første sesongen med egen hundegård. Og bruker sommeren til å forberede neste sesong. Så lenge det er varmt, så blir det bare veldig korte ture, fordi bare for å få dem ut og få måret seg litt, fordi det blir for varmt for dem. Kom inn nok. I løpet av de 10 årene jeg har vært her, det har vært en enorm endring i byen. Byen har vokset fra rundt 1000 innbyggere til over 1600. Der er kommet masse hoteller, og turismen er blitt virkelig en stor del av byen. Og jeg tror også at det vil vokse mer og mer, fordi at grunnen til at så mange folk kommer hit og blir så fascinert, det er at man kommer til en verden hvor man ikke lenger selv styrer alt.
naturen her er så mektig og så sterk at man føler en form for, mange mennesker føler en form for avmakt når de kommer her. Ikke? Du kommer kanskje fra en hverdag hvor du er vant til å styre alt og slå opp og på og altså, stort sett bestemme alt selv. Og heroppe der kan du til dels bestemme mye, men i siste ende så er det naturen som bestemmer. En av oppgavene til Terje Sommerstid er å ta imot cruisebåtene som kommer til havna i Longyearbyen. Albatross har vel en nærmere totalt så er det bortimot 1000 mennesker ombord her. Som er i land. De her er veldig kort, de er bare 4-5 timer. Og det er det som er utfordringen vår, er å prøve å få dem, når de liker å lære her, og så prøve å få dem til å bli her så lenge som mulig. Arrangere bussturer og guiding og museum og galleri og alt sånt der. Det er vanskelig å si at reiselivet på Svalbard er miljøvennlig, fordi man på en måte ville sagt, eller i hvert fall en del ville hevde at det mest miljøvennlige ville være at det ikke var turister her. Mye i det faktum at det er en relativt lang flyreise, og man bruker mye energi, altså ressurser i form av, altså, både det å bare se totalt hvor mye bensin er ikke som blir brent på Svalbard, og hvor mye fuel og sånn. Så på en måte kan man si at reiselivet bidrar til økt forurensning. Det kommer om lag 50 000 turister i året til Svalbard, med cruisebåter eller med fly. Turismen er de siste årene blitt en av de viktigste næringene på Svalbard. Men i det sårbare arktiske landet, hvor all menneskelig aktivitet i prinsippet kan være skadelig, er det en utfordring å gjøre turismen miljøvennlig. Basecamp-systemet består jo av flere deler, så du kan si det er en helt klar strategi, en visjon at vi skal være øko-miljøorientert. Det må jeg innrømme at jeg synes har vært litt vanskelig på Svalbard. Man kan gjøre sånne ting som å bruke papiret på begge sider, og altså det havner litt lett på sånn dispensernivå, om man skal bruke papptallerkener eller ikke papptallerkener og sånn. Jeg synes det har vært vanskelig å få tak i noe som har litt sånn substans og troverdighet. Og så har vi kommet fram til et prosjekt som jeg nå synes er, jo mer jeg tenker på det, jo mer riktig føler jeg at det er. At det er lokale trær? Ja. Det er viktig for å til Botswana, for eksempel. Som miljøprosjektet Terje har jobbet med går ut på å koble et treplantingsprosjekt i Kenya med Svalbard-turisme. Turister som med sin flyreise forårsaker forurensning skal få balansere sitt eget CO2-regnskap. Skal man kunne regne ut hvor mange enheter, sier at du reiser fra Mr. Hansen fra New York, reiser fra New York, han kjører drosje fra 52nd Street og til flyplassen, jo det bruker så og så mange CO2-enheter. Flyet til Kastrup bruker så og så mange, og så til Longyearbyen og så til Nordpolen. Og så har du et regnestykke til slutt at denne karen her, han har forurenset så og så mye. Ja vel, hvordan kan vi balansere det? Jo, da kan man faktisk regne ut med å bruke tre trær av den typen som skal stå i to generasjoner. Det vil kunne balansere dette regnestykket. For å få til det så er Mr. Hansen nødt til å betale en avgift til Basecamp som da besørger at disse trærne blir plantet og nede i Masai Mara. Sånn at man i realitet faktisk gjør noe konkret med det. Fly pluss trær er lik. Klart, fellen vil jo være at det blir litt sånn her avlatshandling, at ja vel, men da kan jeg jo fly enda mer, bare jeg kjøper et par trær, men jeg tror hvis man prøver å gjøre det på en litt ordentlig måte, så har man da har man et prosjekt med troverdighet. Så hvis vi tar utgangspunkt fra Norge, fra Oslo, som de fleste kommer fra, til Svalbard,
at det er 1200 enheter, cirka. Ja. Og tilsvarende 1200 positive enheter i, gjennom treplanting i Afrika. Det vil koste kanskje 100-150 kroner mm. I planting. Jeg er helt overbevist om at, man kan, at folk er villige til å betale for det. Hvis det har substans, altså. Nei, jeg synes det er knallbra. Jeg tror det blir... Det der har jeg tro på, altså. Bor dere i Oslo eller Tromsø, eller? For der får du den også på Nordlys bokhandel i Oslo. Det er jo mange turister da, som spør hvor lenge har du vært her? Og da svarer jeg at nå har jeg vært her så lenge at jeg havnet på museum. For 6 kroner får du kjøpt Kjeldrun Eggenfellner på Svalbard museum. Museumsbetjenten som pryder et av postkortene på museet er en av veteranene på Svalbard. Alles gode, auf Wiedersehen. Oi, det blåser. Oi. Siden hun kom i 1967 har Kjellrun bygget seg et liv i dette kunstige arktiske samfunnet, hvor det ikke er meningen at folk skal være over lengre tid. Longyearbyen er ikke noe livsløpssamfunn. Her er det ingen eldre, ingen gamle hjem. Dette er samfunnet alle en gang må reise ifra, enten de vil eller ikke. For det er jo eneste stedet i Norge du liksom ikke har lov å trives. Eller bli glad i. For at om jeg hadde bosatt meg ute på Smøla, så kunne jeg jo bo der. Og fått all den hjelp jeg trengte når jeg ble gammel. På sommeren tar Kjellrun gjerne turen inn til hytta i Bjørndalen, som ligger noen kilometer unna Longyearbyen. Pleier det å være mye bjørn? Derfor tar alle forhåndsregler. Jeg har alltid med signalpistolen når jeg sitter ute. Og jeg livrer liksom sånn for å, når jeg sol, for å lukke øynene og sånn. Så jeg soler meg med vidåpne øynene og kikker meg stadig rundt. Jeg har masse venner på Svalbard, men ja, masse og masse. Jeg har i hvert fall noen gode venner. Og jeg trenger jo ikke store skarer med venner, men jeg trenger noen venner som er kjempegode, som man kan betro seg til, som man kan ja, si alt til, ikke være redd for at det skal komme ut. Det var mildt 1 grad i dag på TV-en, det er vel omtrent. I en varmegrad, ja. Gjerne vanlig. Ja. Juni har 2,5 grad i snitt. Så man må være fornøyd. Ja. Det skal jo bli en spansk rett, altså. La paella! Har du hørt om den? Det er en uterett, så sånn sett så passer det veldig bra. I Spania er det gjerne mannen som skal lage den på søndag formiddag, når alle er fri. Gå inn og varme deg litt. Nei, men det går da. Kan ikke være så pysatt. Jo, men vi kan varme oss innimellom. Ja, jeg har nå vært her i 36 år. Og nå er vel mesteparten av mine gamle venner reist. Og det har vært litt sånn slitsomt opp gjennom årene, synes jeg. Og for at folk har jo vært på åremål her. Og vi har jo blitt venner med sånne folk også. Og det er litt slitsomt når de reiser på slutt. Og så kommer det nye, og så skal du etablere nytt vennskap. Så tar det litt tid. Og så blir du glad i de vennene, og så drar de på slutt. Så det er litt slitsomt. Så nå i det siste så har jeg liksom følt at jeg orker ikke mer å etablere noe vennskap. Noe nye vennskap. Så
Jeg tviholder jo nå da på de som jeg allerede har, og håper at de kan holde ut til jeg drar ned. Se her, skal du få først, Kjellrum? Nei, Gud, det var alt for mye for meg. Nei, men så gjør du noe annet, der foran Janne. Hun kjøper bare halv porsjon. Jeg skal halv porsjon. Halv porsjon. Halv porsjon. Halv porsjon. Halv porsjon. Ja. Hører du fremdeles ledig på torget, Jan? Var det meg du snakker for? Ja. Ja, du vet, jeg er en feiging, jeg vet du. Ja, men tenk på en mann som lager så god mat, han bør ikke gå og skrangle alene. Det var nydelig. Ja, det var mye godt oppi her også, ja, det er sant det. Jeg har vært flink å kjøpe inn det. Det var veldig godt. Herlig. Jeg angrer ikke at jeg kom på hytta mi. Det er hele tiden noen som forlater Svalbard. Etter et halvt år som student på UNIS skal Tatjana snart reise tilbake til Serbia. Men først må hun gjennom sin siste eksamen. Jeg tror at jeg er veldig selvtillit på eksamen. Det er sant at jeg skjelver og at jeg er veldig redd. Men jeg prøver å være selvtillit. Og det gjør bra inntrykk på forelesere. Så jeg håper at det skal være bra. Men vi får se etterpå. Hello. Det var veldig fint. Jeg må si det, fordi jeg visste alt. Jeg visste alt. Jeg skrev forskjellige ting på tavla, og ja, vi får se resultat senere, men jeg tror at alt blir veldig bra, fordi jeg visste alt. Ærlig talt. Yeah, that was my result. Thank you very much. Hi. Har du lyst til å se? Det var bare en person som fikk en før meg. Professor sa, for mange år. Jeg var den eneste, og det er andre person som fikk bare en. Å være student på Svalbard er noe veldig spesielt, og jeg tror det var beste perioden eller beste semester jeg hadde i livet mitt. I dag reiser jeg fra Svalbard, og det skal være første gang etter 9 måneder at jeg ser foreldrene mine i Beograd, og at jeg ser venner som jeg tenkte på mange ganger. Så det føles bra, men på andre siden det er alltid litt trist når du må gå fra et sted. Jonare skal være på Svalbard bare noen dager mer enn jeg. Så etterpå flyr han til Alaska. Og når han kommer tilbake, han reiser rett til Beograd. Så vi treffes om 3 uker, tror jeg. Det er helt ok å bo her. Men det er enda bedre å komme her og besøke. Det er en veldig, veldig fin opplevelse som jeg kan anbefale til hvem som helst. Det skal være litt trist å forlate Svalbard. Men jeg håper at jeg skal komme tilbake en dag.
Det er veldig vanskelig å velge en årstid på Svalbard. Jeg bruker å si da at høsten er veldig fin, og våren er veldig fin. Årstiden her oppe er mye mer spesiell og intens enn den er på fastlandet. Naturen er kanskje det viktigste av hele livet mitt. Det er det vel ingen tvil om. Jeg reiser ofte til Bjørndalen på sommeren når jeg har tid, og bare sitter og kikker på blomstrene som vokser rundt meg. Jeg hører på fuglene som suser over hodet på meg fra fjellsiden. Og da er det jo sånn at ja, mange ganger når jeg er på sånne plasser helt alene og ikke har noe rundt meg annet enn det som naturen gir meg, så tenker jeg mange ganger, ok, nå kunne liksom livet bare ha tatt slutt, det hadde liksom ikke spilt noen rolle. Jeg er så ydmyk til alt det som er rundt meg på en måte. Grunnen til at jeg har et spesielt forhold til planter er jo da at det her er noe kanskje som jeg har fra barndommen. Jeg husker når jeg gikk på skolen, så hadde jo, når jeg gikk på barneskolen, så hadde jeg allerede fått meg et drivhus. Og drev jeg og plantet, og det var mange av de som jeg gikk på skolen som sa det, det er ingen vits i å gå til Augusta, for han holdt bare på med de der jævla plantene sine, så det var ikke noe artig. Det er utrolig flott å være akkurat i sånne områder, for på mange sånne plasser så finnes det utrolig mange forskjellige typer. Du har her sånn som så polarvie, du har en svalbardvalmue, du har en syre, og du har reinrosa som vokser. Og du har det gule på. Kjempefint. Og ofte så er det jo sånn på Svalbard. Man finner veldig mange sammenblandinger av forskjellige planter og blomster. Det er veldig få som tenker Svalbard og blomster. Men nå er det jo sånn at jeg bruker å si det her er mange forskjellige typer blomster, og intensiteten på fargene på blomsteren har jeg aldri opplevd maken til. Det finnes bare her oppe. Den naturen her er utrolig fin. Du har liksom alle stadiene på utviklingen når det gjelder Svalbardvalmuen. Er alt ifra sånne som holdt på å komme ut og sånne som helt utkommet. Svalbards nasjonalblomst. På Svalbard så kan du ikke plukke blomster i det hele tatt. Det er forbudt å plukke blomster. Og heldigvis og takk og pris for det. For det er såpass sårbart alt her oppe at vi er nødt til å gjøre alt som står i menneskelig makt for å beskytte det. Og vi må være litt forsiktige med å trø på sånn mark. Altså. Vi må være veldig forsiktige og tenke litt over at hvis vi ødelegger det, så kommer det aldri mer tilbake. Jeg tror nok fremtiden på Svalbard blir bra, ja. Jeg tror nok at kulldriften blir opprettholdt, og vi har jo mye kull å ta av i Sveagruva. Og mer turister, kanskje. Jeg håper bare det at de greier å styre det, sånn at ikke Svalbard blir ødelagt. Det er blitt mer hektisk her. Jeg tror ikke det er til å nekte for. Jeg tror jo at hvis kulldriften faller bort, og vi skal bare sko oss på turisterne, så får vi et veldig kunstig og fattigere samfunn. Jeg tror ikke at kulldriften blir borte. Det vil være en basis i Svalbard samfunnet lang tid fram. Norge trenger ikke kullet. Vi trenger ikke å være 1800 mennesker her, i og for seg. Det er ikke noen naturlov som sier at man må være så mange her, og så videre. Men det er klart, så lenge russerne er her, så går det ikke. Og derfor er Store Norske veldig optimistiske for tiden, og det tror jeg de er med rette. Jeg vet ikke hvordan det er fått med dere, men jeg vet i alle fall at når folk spør meg om hvor lenge jeg skal bli på Svalbard, så kjenner jeg bare mer og mer at jeg blir nesten litt... Jeg blir litt forundret på en måte og litt irritert. For jeg er livsikker på at om du reiser til Glomfjorden, eller du reiser til Balsfjorden, eller du fører til Indre eller Ytre Arna, eller hvor du drar han ellers i Norges land,
og du møter folk og snakker med dem, så det faller dem ikke inn i halsvim, og så spør, hvor lenge har du tenkt å være her? Om jeg reiste til Oslo og møtte et menneske, så ville jeg tenke at Oslo var et forferdelig plass å være. Jeg kunne jo kanskje hatt grunn til å spørre, hvor lenge har du egentlig tenkt å bo her? Men det er ikke reell problemstilling. Jeg sa det til Kirsti Kolle Grøndal i sin tid, når vi diskuterte åremål og jeg måtte slutte på sykehuset. Så sa hun at folk har ikke godt av å bo for lenge på Svalbard. Da måtte jeg si til henne at ja, men det kan jo være også folk i Oslo som ikke har godt av å bo der. Men du kan jo ikke si til dem at nå sender vi deg 3 år til Finnmark, for du har ikke godt av å bo her. Og jeg sa til henne at jeg har vært lærer et år ute på Smøla, og der kunne jeg få lov å bo, jeg kunne få lov å trives, ingen brydde seg med det. Men hvis jeg blir glad i Svalbard, og føler for det her landet, og har lyst til å bo her, og føler at jeg er hjemme, det har jeg ikke lov til. Ja, så lenge som det ikke er et livsløpssamfunn, så har ikke jeg lyst til å bli her, for at når man blir eldre og gammel, så trenger man jo litt hjelp. Og det får man ikke i dag, hvis man blir skrøpelig og syk. Men det spørs jo om utviklingen heller til det at det kanskje kan bli en gang et livsløpssamfunn, da, at man kan få hjelp og når man blir skrøpelig. Men jeg tror at her kommer til å utvikle seg til et livsløpssamfunn. Vi ser flere og flere. Ja, men de snakker om livsløp, men da må du fødes her, og så må du dø her og bli begravd her. Det er et livsløp. Ja, men altså, det er en prosess. Det starter en prosess, og alt fører endringer, og det tar tid. Og vi ser de første boligene, altså de private boligene som bygges her, det er starten på dette her. Her er det mange som etter hvert er født oppå, og dette er hjemplassen deres. Og det kan ikke forvente at de skal flytte ned på fastlandet. Det er jo et normalt samfunn. Men dere kan jo ikke regne med å leve her skattefri i luksus og få et fullt samfunn på lønnen. At det går jo ikke an. Altså, da må dere legge inn at dere trekkes 42% som jeg gjør når jeg tjener en krone ekstra i Tromsø. Altså, det må dere bare gjøre. Hvor er luksusen som du snakker om? Hva? Hvor i verden er luksusen? Jeg har sittet og styrt et budsjett selv her jeg, i noen år. Ja. Jeg har aldri sett makene. Det var jo året vi ikke greide å bruke opp pengene. Og det er jo situasjonen her, det vet jo alle. Sånt? Du må være så innleskverdig å snakke for din egne budsjett. Nei, ta den tur hjem og så sjekk mitt budsjett, Jan, så får du se noe annet. Det finnes ikke noe kommune i landet som når dem til anklene når det gjelder offentlig pengebruk, og det vet alle. Men altså, dere er vel innstillt på det, at blir det et vanlig samfunn, så blir det også vanlig skatt. Altså, det er jo utenkelig å tenke seg noe annet. Altså, jeg har sagt ifra første dag som jeg etablerte med familie her, så sa jeg, la meg for svarten få lov til å betale det samme som på fag. Nå må vi krysse fingrene nå. Den her over. Svalbard er på sitt aller lyseste når gamle og unge samles i sjøområdet. Det er sankthansaften i Longyearbyen. Jeg skal bade i dag nå. Det blir sikkert varmt og godt. Jeg gruer meg egentlig noe sinnssykt. Men jeg har inngått et veddemål, så da må man bare prøve det. Jeg har ikke råd til å tape. Jeg vedder med henne og en annen kar. Karen kommer snart. Hvis du nå taper, så taper vi 100 kroner. 4-5 eller noe. Deilig varmt vann, ja. Det er mye vi tar for gitt her oppe, som jeg tror man kommer til å bli overrasket når man drar ned. Den trygghetsfølelsen, liksom, alle kjenner alle, du kan liksom plassere unger hos naboen. Og sånn, altså, veldig sånn der, og dette tar vi for gitt, vet du, vi er så vant til det. Det tror jeg blir overraskende den dagen man velger å flytte ned, hvis man noen gang flytter ned, da. Tror du
tror ikke jeg blir pensjonist på Svalbard, det tror jeg ikke. Men jeg kan godt bli lengre enn de gjennomsnittet på 4 år. Det har jeg jo allerede, for så vidt. Men nei, jeg tror det kan bli noen år her, altså. Flink, du er 3 stykker. Jo. Likner de på deg, hæ? De likner hun alle sammen, brun og, eller samme tegninger, brun og hvit og svart og hvit. Jeg har aldri gjort meg opp noen sånne tidshorisont om hvor lenge jeg skal være på Svalbard. Det har bare blitt sånn at jeg har vært her i over 10 år nå, men jeg har alltid haft den oppfattelse at jeg er her, så lenge jeg føler at jeg får noe ut av å være her. Og så lenge det er en utfordring for meg å være her, og jeg trives med å være her. Den dagen må jeg ikke trives her lenger, det gitt jeg ikke å være her lenger. Hvis noen tok ifra meg våren og sommer på Svalbard, eller i det hele tatt tok ifra meg Svalbard, så vet jeg ikke om det var verdt å holde på lenger. Da vet jeg ikke om jeg hadde giddet å være med på det de kaller for livet, for Svalbard er helt inn i sjela på meg. Det er en del av hjertet mitt. Så da fjerner du egentlig hjertet mitt hvis du fjerner Svalbard og fjerner sommeren her oppe. Det er det ingen tvil om. Oi! Jeg har ikke planlagt på det, hvor lenge jeg skal være på Svalbard. Jeg tar én dag i gangen. Men én dag så skal jeg reise. Egentlig skulle det vel aldri bo folk i Longyearbyen. Men ikke helt sikker på om det skulle bo folk i Valsfjorden eller i Oslo heller. Folk har jo funnet seg et arbeid her. Og det var vel det som skjedde da de etablerte seg overalt ellers i landet. Det er bare at ting har tatt litt lengre tid her egentlig med å normalisere samfunnet. Men her er jobb, her er hus, og her er et liv. Det er sommer på Svalbard. Gud, så deilig. Ja, jenter, nå er det for sent. Vi har alt der oppe. Det er helt perfekt. Det er det samme i Longyearbyen.